Hei, og velkommen til adventskalenderen for menighetene i Senja kommune. Hver dag vil en person fra en av bygdene i Senja åpne dagens luke, og hver dag vil vi få møte en person som vi hører om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. I dag skal vi til Berg menighet, hvor vi får hjelp til å åpne dagens luke. Jeg heter Marvan Skiko. Jeg heter Emma-Sofie Skjerkvik. I dag skal vi åpne luke nummer 9. I dag skal vi møte den eldste av gjeterne som var ute på Betlehemsmarkene den natten Jesus ble født. Du tror sikkert det har gått helt rundt for meg, eller at jeg har hatt en drøm. Jeg er jo en gammel, fattig gjeter som var ute og hadde nattevakt over sauene. Vi satt der midt i svarte natta rundt bålet. Sånn har jeg jo gjort natt etter natt siden jeg var en liten gutt. Heldigvis, det var flere som så det. De andre opplevde det samme som meg. Først en engel, og så mange. Himmelen var helt full. De lyste opp i den mørke natta, så det ble lyst som midt på dagen. Og den sangen, lyden og klangen, det er noe av det vakreste jeg har hørt. Tårene mine rant, og jeg ble fylt av en varme, en glede, og det var en følelse av høytid. Nei, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Jeg finner ikke de rette ordene. Det rørte meg noe inni meg. Det var et hellig øyeblikk. Jeg kan gjenkalle sangen i tankene mine når som helst, og det gjør jeg ofte. Ære være Gud, sang de. Ære være Gud i det høyeste. Ja, ære være Gud. Nå står det bare igjen å si takk for i dag og ønsker deg velkommen tilbake i morgen. Da kommer en annen av de personene vi får høre om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. Og jeg er spent på hvilken bygd vi skal til for å åpne luka.